Jackpot, dobbelt syver og mulighet for å vinne 18 millioner kroner. Det er forutsetningene når det er klart for kaldblodsfest på Bjerke med blant annet Meieren. Meieren og konge på kallen, og det er bare å anbefale alle som har mulighet til å dukke opp på Bjerke. De kommer til å få se fantastisk sport. Vrin omgang, Espen. Ja, det synes jeg. Det er det. Greit, vi går i gang med V75-1. Ragnhild Bjørnberg tar favoritten i Tao Elda. Er det et holdepunkt på direkten, Kolle? Ja, det er det. Dokumentert fin form, står 20 meter bedre ute her nå enn har gjort det veldig pleier å gjøre. Greit tette starter med en uke imellom, det kan jo slå litt begge veier, men normalt så er det positivt. Og, ja, Brenneblisi har jo vært god, men synes jeg ikke var helt på topp på, i påskeier skjeen der, så jeg tror Ragnhild Bjørnvedt sitter på en vinner. Ja, jeg kan vel kopiere Lars Anvar. Tette starter, men samtidig så var hun så spennstig og fin siste biten siste gang at jeg tror på en måte det går bra. Hun står veldig fint inne. Hun kan ikke kjøre noe veldig defensivt opplegg for å vinne løpet, tror jeg, for det er veldig gode hester i 20 meter bak igjen i Brenneblisi og Troms Torilla, men så formsterk som hun er, i en så vrien omgang, så blir dette holdepunktet. Jeg enig at nummer 9 Tao Elda kanskje skal være favoritt foran nummer 11 Brenneblisi. Det jevnt mellom de to nå. Brenneblisi som ikke var vasset sist, men var jo veldig god i startene før det. Og så er spørsmålene ut av den første svingen, hvordan ser det ut da om Brenneblisi? Jeg tror ikke den er så langt bak Tao Elda, og litt usikker hvor hun havner den fra startet av Bjørnbett, men den er en veldig veldig bra hest Tao Elda, og Bjørnbett har kjørt meget bra i hele år. En lite spilt hest som kanskje, som i hvert fall mindre spilt enn de andre, det er nummer 6 Oriola, som hadde vært tredje hesten min på bongen, men jeg bruker 9 og 11. Ok, rødt fra Espen, men det blir banker i V75-1. Vi går til den andre avdelingen, og 11 Milminx, hva sier du om sjansene her? At jeg er en vinnerkandidat, men her synes jeg det er to alt for lite spilte hester. Nummer 1, Believe Lamarck, står nå fint til i første spor. 10% på henne synes jeg er fullt spillbart. Nummer 9, Dreamy Queen, er alt for lite spilt. Helt perfekt rygg i girl power til å begynne med. Kan få det fine løpet og kan være sjokk om kusken holder i tomma. Ja, 11 Milming synes jeg er en riktig favoritt. Og enig med Stian, en belivla mark som står fint til, men ja, den var jo veldig rask ut tredje sist, og så ble det jo gallop fra start sist da, så vi får se hvordan den løser nå. 4 Erinam, den er bra ut den også. Trenger løp, litt usikker på om de gjør det eller ikke, for det var et løp som ble utsatt her for noen måneder siden, og da var ikke hesten like bra gangen etter, så jeg vet ikke om det kanskje er litt lenge mellom startet for den sin del. Du har nummer 10 E-Street da, som gikk likt i mål med nummer 11 Milmigs. Sist, Milving som fløy voldsomt til slutt, da fikk åpning alt for sent. Ny Dreamy Queen er ikke uenig i den heller. 13 legger seg at Cassie kanskje, men det er langsøkt derfra. En riktig favoritt. Jeg var først inne på å singelstreke Milmings, men ja, hun ble kjørt preparé forrige gang. Gikk full fart over mål, og mulighet hadde det løpet her litt i tankene, men spor 11, det må klaffe litt, så, men klart hun er absolutt aktuell. Et litt åpent løp bak Milmings her, og ja, Belima Mark var jo veldig god i debuten for Øystein Tjomsland, men var ikke like bra på Sørlandet gangen etterpå, da sleit litt på svingene der, så ja, det er et åpent løp, og jeg velger å gardere med, og ikke glemme Bullern Duon, Lakeside Cassie og Akisa Svitsas Vein. Den nå kan, hvis det blir litt tempo i front, så tror jeg det kommer til å skli inn i matchen til slutt. Dreamy Queen, som du kjører selv, gikk et jobb sammen med fine hester på Jarlsberg i uka, så fin ut, eller hva? Ja da, hun så grei ut da. Hun sliter litt med helsa, så, men ja, hun er brukbart forberedt, så jeg håper at det kan være 3-4-5 og... Og for de som garderer Milming, så er hun aktuell. Hun har såpass stor bra kapasitet at hun ikke er helt bort om hun skal gardere den. Så. Men hun har slitet litt med helsa si dessverre, så det er litt å plukke på det. Ok, rødt ble det i hvert fall på favoritten. Vi går til den tredje avdelingen. Hans Majestet Kongens Pokaler. 200 000 kroner venter til vinneren. Blir det 9 teknoeld? Det kan bli det.
En av flere vinnerkandidater, mange årsdebutanter. Det vel seks stykker som årsdebuterer, så vanskelig å synes så mye om det egentlig. Synes at Elve Philip sikkert veldig fint løp etter Gallup sist. Synes at nummer to Lomo Demon skuffa sist. Du har tre Vallas da, som er bra, men hvordan den ble strøket på kloster sist. En Balder Molly når du debuterer, andre kriterier og andre byr i opptretningsløp. Du har seks Boklerapp, ny Teknoeld. Det flere gode hester her, så her skal jeg gardere ganske så bredt. Teknoeld viste vel kanskje til å være den årgangens beste hest i fjor, så får vi se om han er det samme i år. Har jo ikke startet på lenge, men hestene til Persson går veldig bra i Sverige, og han drar ut den ene etter den andre som vinner, så Teknoeld er sikkert godt forberedt og absolutt en vinnerkandidat. Et åpent løp det her, og ikke glem noe med seks Boklerapp, den har jeg sett i rutineløp, og klokka 26 siste runda, og langt fra sluttsolgt da, så 1,6%. Det er mitt store drag i omgangen, så, men ta på flere her. Valdemolyn, Lommediamant, Vallask, Kosodin, veldig bra hester alle sammen, så det er et åpent løp på forhånd, men kanskje min favoritt er nummer 6 Boklerapp etter det jeg har sett. Ja, Teknoeld er mulig vinneren, men jeg synes det er helt vilt at det skiller sånn i spill i løpet. I fjor så messa jeg mye om tre av disse. Lome Diamant, hest nummer to, seks Boklerapp på ti Kosodin. Det var på en måte favorittene mine til å hente hjem de store pengene. De var jo veldig bra alle sammen, og de er for lite spilt. En Balder Molly er den raskeste hesten i løpet. Alle disse springer jo 3-24 i runde, selvfølgelig, om de må det. Så det er utrolig vanskelig å ranke løpet. Elvi Philip S med løp i kroppen på 1%. Kosodin på 1%. Lars-Anvar nevner Boklera på 1%. Vallask er kanskje for mye spilt, slik han så ut på Klosterskogen. Han er jo god nok med, om han er fullt funksjonell. Nei, det er veldig vrient hjemme å gardere brett. Ok, vi jakter en smell i V75. Tre nye favoritt trent av Persson i V75. 4-7 Tanntuff. Hva sier vi om den? Ja, det er en grei favoritt for meg her med Tanntuff, men se opp for nummer 9 Vikemil, den vinner snart løp. Jeg kjørte den på Sørlandet forrige gang, og han avslutta veldig bra, og Teknodin greide ikke å hente meg igjen til slutt da, så han fløy veldig fort opp ved oppløpet. Skulle den få rygger til det gjenstår 400 meter, så tror jeg Vikemil er fort vekk vinneren her, og han fortjener å vinne et løp. Trykker også rett på nummer 7 Tanntuff, som satt i sjette utvendig sist og ble med i tredje spor 1000 igjen på Bergsåker. Var litt kort ut av det, 500 fra mål, og havna ute i fjerde spor der og tappte litt på det. Men gikk et bra løp, stumma kanskje litt til slutt. Du har 12 Myringeker som var strålende sist, står jo vanskelig til. Det er jo en sportrapp, så det er jo grunnlagsmessig riktig. 9 Vikemil var også god sist, klarte ikke å hente spikmålen, men holdt unnafor Teknodin. Og så har du muligens også noen 11 Vildprinsen som det ble feil for sist, men ja, disse her som jeg har nevnt skal jeg ha på. Ja, det blir tre hester på likt spill for meg her. 7, 9, 12. Tre topphester, Tanntuff, Vikemil, Myringeker. Alle har form, og det er de tre beste hestene i løpet. Kanskje noen småkroner på 5 Philip Lyn, som er litt for lite spilt. Han har egentlig også et ok løp på papiret, synes jeg. Mm. Så kommer omgangens største favoritt i den femte avdelingen, 4 American Check. 75%, er det for mye? Ja, det er for mye. Det er det. Den var jo bra første gangen ut, hvor det ble veldig enkelt, og så gikk hesten bra sist mot Waffelcom, men jeg kan ikke spille uten nummer 10 Møl Simone etter det løpet om den gikk sist, og så er det nummer 6 NY Curly Soleil, som også er en topphest, hadde en hovsprekk sist, den er bra, så 4, 10 og 6 skal på. Ja, nummer 6 NY Curly Soleil tror jeg er den beste hesten på toppnivå, men det mulig det var denne hovedsprekken sist. Han var jo ute en helt umulig fireårsårgang med ekstremt bra hester og gjorde det bra der, så jeg tror det er den beste hesten. American Check, det er jo en reser av en traver, men det er, skal huske at han kun har gått 16 løp totalt, så han har på en måte ikke denne hardheten i seg, så en bra vinnersjanse er det, men å stå alene på han, det tør jeg ikke. 6 NY Curly Soleil er alt for lite spilt. 10 Møl Simone, kanskje den mest formsterke hesten i løpet.
Det må bli litt riktig mot tøffe gutter, men det kan det absolutt bli, og da har hun spurten som skal til. Ni Milroys med løp i kroppen som supersjokk. En Avalon kan være supersjokk også. Den formen er veldig fin, så jeg synes det er litt mer åpent enn som så i dette løpet. Nei, jeg står på American Check. Jeg synes han avsluttet veldig bra på i fireårsløpet på Kloster nå sist gang, og det er noen raske hester både på innsida og utsida her sånn, og når de får kjørt litt fra seg, så tenker jeg Frode slår slag i saken, så da kjører han satitet ganske tidlig, og der blir han til mål. Hva sier du, Stian? Kommer Frode Hamre seg foran her? Jeg tror ikke det. Jeg tror Christian Malmin sitter bak Stormbringer GR, og det en vinnerkandidat fra Tert slik jeg ser det, og de tror jeg han kommer seg etter hvert. Hvis er det Voss, Seven Cree er veldig raske, men jeg tror Stormbringer GR sitter i tet etter 300 meter, og da, ja, da tror jeg han slipper. Ja. Og så står jeg for det at American Check er litt for fersk mot disse hestene, selv om det en utrolig god hest. Ok. Vi får se, og vi får se hvem som kommer seg til tett. Så det Jakob Meyers på Kallup da, og Tre Ulstrud Thea, som aldri slutter å imponere. Vinner hun løpet i år, Stian? Det jo vrint å si nei, da. Men du trykker rødt? Ja, jeg trykker rødt. Hun bare vinner hver eneste gang, og vi har på en måte sagt alt som kan sies om henne. Hun helt fantastisk. Selvsagt så kan hun vinne. Men det tøffinger imot i dette løpet, selvsagt. Jeg ser seks vinnerkandidater. Fire Odd Arakles på toppnivå, så jo han ekstremt bra. Sju Galileo har toppform, det så vi på Klosterskogen sist gang. Uheldig galopp, han leverte toppløp. Det gjorde det i høyeste grad også nummer 8 Helimfaksen. Hestene 7-8 med 2%, det helt galskap. Lombrage visste sist at han i knallorden, leverte et toppløp på Klosterskogen. Og så har vi Ingbest, da, som fenomenalt bra og lite spilt. Jeg synes det vanskelig å ranke løpet. De mest spillbare hestene, det 8 Helimfaksen og 7 Galileo og 11 Lombrage. Ja, Ulstrud Thea en av de som kan vinne, men jeg tror det må klaffe litt underveis her. Jeg tror Serpefanten stikker til tet, og da det første man ut av Smedheim, Odd Arakles og Ulstrud Thea, Smedheim Solan, Galileo, den som får teten av de tre, har vel en bra sjanse til å kunne lede hele veien. Smedheim Solan har jo møtt Måneprinsen nå et par ganger, og den på 2-1, så det ikke mange her i Norden som slår Måneprinsen, så kanskje litt lettere faktisk imot for Smedheim Solan denne gangen. Men Galileo har også bra form. Gikk bra etter gallop ned siste langsida forrige gang. Lomebrage har jo nå fått løp i kroppen, så avsluttet fort på Kloster sist gang. Så det et litt kilent løp der, og posisjonen kommer til å avgjøre mye. Og da Rakles kommer jo tilbake til pause, så han godt forberedt, så jo absolutt han aktuell. Ja, rødt på nummer 3, Ulstrud Thea. 6, Serpefanten, rask ut og tar fortheten til å begynne med. Og så nummer 7, Galileo, som heter ut tar teten etter det. Og så blir det litt kjøring her, og så dette rennes vi ikke ordentlig ned med noen 11 Lomebrage. Det jo et ordentlig spor det. Og da tror jeg den vinner. Etter den avslutningen sist, så tror jeg den kommer til å fly forbi alle på oppløpet. Så det synes jeg en meget spennende til 12% nå. Du høres ut som du skal spille den alene? Ja. Sjansemaker? Ja. Bra. Et løp igjen å løse, den tredje favoritten trent av Persson, 5 Jerfsoden. Kan vi spille den alene i bånd? Jeg skal spille to hester likt. Det har vært mange dyre løp her. 5 Jerfsoden voldsomt bra, og jeg litt sånn usikker på hvordan løpet blir kjørt. Det det som litt sånn halvkilt, men inntrykket på han sist var helt topp. Hesten jeg har vel så god tro på 13 Valle-Mattis. Den kommer jo ikke til å stå på 8% ved løpstart. Den ekstremt bra for dagen, og leverte et helt spinnvilt løp på Ferjestad sist etter å ha tapt mye. Så 13 Valle-Mattis foran 5 Jerfsoden, og da skal vi ha en Valle-Mattis. Ja, Jerfsoden kan vel vinne, men jeg har mer tro på nummer 4 Trollsven og nummer 13 Valle-Mattis. Jeg synes Valle-Mattis, som Stian sier, var veldig bra forrige gang. Fikk jo en dårlig start der og står her egentlig helt perfekt spormessig. Jeg kan fort ikke være en av de som kommer i best i gang fra doble tillegg her. Og da kan få fine rygger i siste runde her, så jeg tror Trollsen kommer til å gå offensivt tidlig fremover denne gangen, og kan fort vekk sitte ganske tidlig i tet, så da blir den veldig vond å slå, men Valle-Mattis kan greie det.
Uenig med guttene. Jeg tror at nummer 5 Jevsudonen tar det. Var jo ute i knallharde årgangsløp i fjor og slo blant annet Villprinsen og Geirken på Jarlsberg i november. Står fint inne i grunnlaget her og 13 Valmatis har hysterisk form, det ikke noe tvil om det. Den var kjempegod på Færjestad sist. Jeg tror 5 Jevsudonen din er den hesten som har det fineste løpet, og da blir det et holdepunkt for meg i en vanskelig omgang. Ja, du avslutter med 2 bankere. Blir dagens dobbelt, ja. Ja, strakt det. Det er bra, vi kikker litt på innsats, eller på oversikten. Espen skiller seg litt ut, men hovedbankeren i omgangen, det blir i den første avdelingen, 9 Tauella, så trykker Kolle grønt på American Check, og så har Espen da disse 2 bankerne i bånd med Lome Brage og Jevsudonen. Og du nevnte, Kolle, at du tror dette kan bli flåtens dag. Ja, jeg tror på flotten denne gangen. Jeg synes hestene hans har vist litt formstigning nå i det siste, så, og jeg vet at Boklerapp han har ventet på det løpet her lenge, og den har gått et par ordentlig bra rutineløp på Jarlsberg, så får håpe at ikke flotten hører den sendingen her, så han får nerver i beina, så tror jeg det her kan gå bra hvis han har litt is i magen. Får han nerver da, hvis han ser det? Ja, det kan fort vekk få, så det... Men vi får håpe at han lar være å se på det. Ok, takk for det. Et spennende drag det. Lykke til alle dere spillere, og så får dere ha en riktig god helg.